Og jeg har lyst til, fordi nå nærmer vi oss slutten, er jeg redd, så jeg har, men jeg har likevel lyst til å trekke fram et eksempel på hvordan disse opportunistisk islamofobe holdningene nå preger samfunnet på et meget alvorlig område. Det er ikke et område som dere har noe med, men det handler om barna i Syria etter norske fremmedkrigere med familier. Det å si at de er muslimer, og de er ekstreme muslimer, og derfor en potensiell trussel når vi snakker om 3-4-5-åringer, det er islamofobt det. Det er faktisk utrolig grovt. Vi snakker om et par, tre, titals barn som altså skal ikke bare ha, altså de skal ikke engang få være norske, selv om de etter norsk lov er det. Det er skammelig. Og det er et uttrykk for en polarisering som rammer ikke bare disse barna og kvinnene og fremmedkrigerne, men i verste fall så er dette et uttrykk for holdninger som rammer alle muslimer i Norge, som gjør at polariseringen, mistilliten, vokser. Derfor er dette bekymringsfullt. Så kan man gjerne diskutere hva vi skal gjøre med dem når de kommer hjem. Fengsel, rehabilitering, barnevern, det er en annen sak. Men holdningen til «la de råtne der nede», den er skammelig, og den er islamofob.